har jo spilt sin siste konsert der flere år siden. Og det som kan skje da, er at det går med musikken til a-ha, som det har gjort med musikken til veldig mange andre store popgrupper. Kanskje bare i løpet av kort tid så blir musikken deres spilt i Hemsedal, Oppdal, Geilo, på sånne afterski-arrangementer. Og da i polka-takt. Sorry.